jeg sender ungene mine på skolen, så ønsker jeg at de får kunnskap. Men jeg ønsker også at de blir gode mennesker. Det håper jeg at skolen kan hjelpe meg med som mamma. Da vil jeg at skolen får flere lærere som gir kunnskap akkurat på det nivået som elevene trenger. Da må lærerne få tid til å forberede seg. Og så får andre gjøre andre ting. Så ønsker jeg at lærerne også har tid til å se dem som hele mennesker. Derfor vil vi øke K-en i RLE. Fordi vi tror det er viktig å ha kristendomsforståelse når du bor i Norge. Du kommer inn dit som elev med hele pakka di. Om du kommer fra Irak eller om du kommer fra Rømskog. KrF ønsker en skole som både danner og utdanner, og som ser oss alle. Jeg har møtt én veldig klok rektor som sa, Line, jeg ønsker at alle mine elever i løpet av én uke skal oppleve seg som vinnere. Sånne rektorer vil jeg ha flere av.